Det var en som hadde knekt styrestag og en som hadde rykket noe gassrør, tror jeg. Og så passer dere på å holde farta nede fram til den gule linja. Supert! I tårnet, er alle klare i tårnet? Ja. Jeg starter og det holder, viser holdt på å si, hvor mange runder til starten kan gå da. Og så når det en finger opp da, så går forhåpentligvis starten neste runde. Og knyttet neve da kan starten gå så lenge jeg fornøyd. Første gangen igjen. Du, hva det som morsomt å kjøre go-kart? Nei, det med å være med venner og kjøre og kamp og drive. Dere kjører veldig fint. Har du øvd mye? Ja, kjempe mye. Ja, veldig bra. Gratulerer. Så kan alle gi deg en kjempetor applaus, Anders.